Hei! I dag skal vi se på Bayes-formel. Vi husker at betinget sannsynlighet var gitt ved formelen at A gitt B er da lik sannsynligheten for at A og B inntreffer deler på sannsynligheten for at B inntreffer. Denne formelen kan vi fort omgjøre til multiplikasjonssetninger. Det vi gjør da, er at vi flytter den over dit, og da får vi multiplikasjonssetninger. Vi husker fra sist at denne var sterkt koblet med multiplikasjonssetninger for kombinatorikk. Men, det går an å bytte rollene til A og B her. For jeg har ikke sagt noe at A er noe spesielt i forhold til B. Så hvis vi nå lar B få jobben til A, og A få jobben til B, hva får vi da? Jo, vi har fremdeles betinget sannsynlighet, men nå betinger vi på A i stedet for B. Legg merke til også at jeg har snudd formelen for å få litt symmetri i det. For det er viktig. Vi ønsker å se symmetrien her. Så legg merke til da at vi får også en alternativ multiplikasjonssetning. I stedet for PB så får vi PA, ikke sant? Og B gitt A i stedet for A gitt B. Men la oss se på de to uttrykkene her. Det er da A og B, eller B og A. Men, følg med folkens, snittet mellom to mengder er uavhengig av rekkefølgen A og B. Det kan være like godt gjerne B og A. Så snittoperasjon er såkalt, den er en symmetrisk operasjon. Vi ser det at uavhengig av hvem av de to mengdene vi velger i Venn-diagrammet, så vil snittet alltid være det som er felles mellom dem. Så vi vet at denne og denne, den må være lik. Og her da kommer da symmetrien inn. Det vi gjør da, er at vi tar de tilsvarende uttrykket som vi får fra multiplikasjonssetninga for de to. Og det eneste som er igjen for å få Bayes formel, er å ta den her og dele på den. Og da får vi Bayes formel. Så her har vi da hentet Bayes formel, og den virker litt komplisert. Men som vi så var det jo egentlig basert på at A og B er det samme som B og A. En annen måte å forstå hvorfor Bayes formel er korrekt, er via et sannsynlighetstre. Vi må prøve å skape oss et bilde på dette her. Så anta at vi har en start. Det første som kan skje er at hendelsen B inntreffer. La oss følge den gule veien her, for det kan også inntreffe at B-not skjer, eller komplimentet. Men vi følger den gule streken. Så mens vi tar et eksperiment, så kan B inntreffe. Deretter så teller vi hvor mange ganger A inntreffer. Og da ser vi at vi får opp her. Og vi husker dette diagrammet fra forrige videoer om betinget sannsynlighet. Men det er ingenting i veien for at vi går i motsatt rekkefølge. La oss se på et annet vei for å komme til A og B. Vi starter, men nå observerer vi A først i stedet for B. Sant? Og deretter inntreffer B. Og legg merke til at vi kommer til det samme målet. Og nå ser dere at figuren er symmetrisk. Så Bayes formel har mye med symmetri å gjøre. Men det store spørsmålet er, når bruker vi Bayes formel?
det kommer ikke helt lett fram, og det ganske komplisert formel, mange elementer I formel. Nummer 1. Vi bruker Bayes formel som en regneformel. Hva mener vi med det? Jo, hvis vi skal regne ut A gitt B, så kan det ofte være enklere å regne ut den omvendte. B gitt A. Ved de tilfellene så vil vi da bruke den, bruke Bayes formel, når det åpenbart at B gitt A enklere å regne ut enn A gitt B. Så det da det første nivået av Bayes formel. Det neste nivået derimot litt mer komplisert. Bayes formel kan brukes som et eget syn på sannsynlighet. Og legg merke til folkens, nå har jeg byttet ut A-en med en H og B-en med en E. Og det eneste jeg har gjort her å bruke Bayes formel som et syn på sannsynlighet. Nesten, vi kan også si at det et syn på verdensbildet vårt. H her kaller vi gjerne for hypotese. Så vi har en hypotese. Og E da gjerne evidens. Det kan vi skrive som eksperiment. Og Bayes formel brukes svært ofte I denne settingen her, hvor vi har en hypotese, og så gjør vi et eksperiment, og så oppdaterer vi oppdatering. Med hensyn på det eksperimentet vi gjør. Og vi skal se at Bayes formel fungerer da som en oppdatering på vår hypotese. Så det oppdatering av hypotesen H med hensyn på eksperimentet E. Vi kommer tilbake til det I senere video, men dette en innledende bruk av Bayes formel. Og så det tredje nivået av Bayes formel, som egentlig bare en kort utvidelse av nummer 2. Så det et eget syn på sannsynlighet med utvidelse. Så legg merke til at den delen der og den delen der den samme, og den delen der og den delen der det samme. Så det eneste det vi bruker under her at som regel når vi bruker Bayes formel I den settingen vi nettopp nevnte, nemlig med hypotese og et eksperiment, så kjenner vi sjeldent sannsynligheten for E. Men det vi faktisk kjenner disse to oppsplitting, da kan vi si, av utfallsrommet, hvor det H og H nått. Vi skal også komme tilbake igjen til denne formelen, men den basert på loven om total sannsynlighet. Og dette her egentlig mer en regnemessig konsekvens av punkt 2.